Kommer her. Og så Hennessy, og så er det scoring. Så det er Hauge, Hauge får han avslutte, og så er det en strålende redning, og så er ballen fri, og så er det ny scoring til Bodø/Glimt. Venstre, det blir Olsen som nå på høyre siden som får den, til Hauge, Hauge til Fardal Opseth som skårer hat-trick. Klikk-klakk fra Glimt, der gikk det fort. Og det er en ny, herlig scoring.